Hei, det er nok en gang tid for deg, og det nærmer seg sesongslutt for NWF denne gangen. Og i år så avslutter sesongen med en turnering for unge wrestlere, maks 25 år gamle. Turneringen kalles Ungt Blod, og vil finne sted i Trikkehallen på Kjelsås i Oslo lørdag 8. juni. I dag så ble det annonsert på Wrestling.no hvilke wrestlere som er kvalifisert til turneringen. De fire som vil kjempe for seieren er Adrian Storm, Ruslan, Marcus Lex og Argon. Den første av disse er godt kjent for de fleste, og Ruslan har noen få kamper i NWF bak seg, men de to siste navnene er ukjent for mange. Marcus Lex har bakgrunn som dommer her i NWF, men skiftet bane for godt da han ble med i Incognito og angrep Bjørn Sem på forrige show. Dette blir hans første show som wrestler. Bak navnet Argon finner vi en wrestler fra Drøbak du helt sikkert har kalt for Asgeir tidligere. Etter kampen på Ragnarok skjedde forvandlingen på den enkle måten at Argon grep mikrofonen og fortalte publikum at han heretter forbeholder navnet Asgeir for sin private krets og jentene som besøker ham i garderoben etter show. Vi andre kommer kun til å omtale han som Argon. I dag så vil jeg derfor vise denne kampen som var innvilget Knoke for å kunne få revansje mot Jyplingen som sendte ham ut av ringen med skade i beinet ved siste korsvei. Da var det alvor som gjorde vondt i Asgeir, den jeg får bruk av rep.
En til, Oskar. Du liksom Argon klart en dyktig wrestler, men åpenbart et noe ustabilt kort når kabalen skal legges. Vi får se hvordan det går i Ung Blod-turneringen 8. juni i Oslo på Trikhallen på Kjelsås. Før det kan du glede deg til neste episode, hvor du skal få se enda flere fra den nyeste generasjonen av wrestlere i NWF. Sjekk ut wrestling.no neste uke, hvor hver torsdag tid for deg.